Hallo. Hei, Henning. Du klar til dagens don? Jeg klar. Ja. Jeg må gjøre en ting først. Ja. Vi har en høne plukke med en I dommerpanelet her. Det gode blippen på siden, skjønner du? Wow! Du klar, Stian, for hva som måtte komme? Har jeg noe valg? Nei. Nei. Da jeg klar, da. Yeah. Så spennende! Du klar, eller? Ja! Tell me, babe, wanna leave this town? I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down. It's not that we were made for bigger things. And this place keeps killing our dreams. And let's go, love, I'm saying it's time. Nei, Stian. Nei. Ja, litt skjegg igjen, da. Ja, jeg har ikke tur å kjenne etter. Det var en litt rar lukt der på et tidspunkt. Jeg synes du har tatt 10 steg opp. Jeg blir veldig mye mer sugt inn I opptreden din. Det var en forestilling, og flammene var en del av det. Og så hjalp det selvfølgelig å ha de 3 centimeter fra skjegget. Just, Stian der nå. Ja. Takk. Veldig kult, veldig kult. Just saying, jeg likte deg fra starten av, så... I know. Jeg likte deg fra starten av. Ja, ja, ja. Du bare har ikke lyst til å bli brent, man. Nei. Gjorde noe så farlig til så poetisk, men du gal, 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 gal. Men på en bra måte, på en bra måte. Takk for det, takk for det. Vil du se mer fra Norske Talenter? Se fulle episoder på TV Norge. Eller se med på Discovery Plus her. Eller på YouTube her.